Ja, kjære alle sammen, da tror jeg skal starte med å si tusen takk. Tusen takk for viktig arbeid. En standard som vil bety mye for de som skal planlegge, som skal prosjektere og som skal bygge, men ikke minst for alle de som skal bruke og være i omgivelsene til byggene i fremtiden. Takk også for invitasjonen til dette viktige frokostseminaret, som omhandler standard, sikring og beskyttelse av bygg. Dette er utsikten fra Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Nærmere bestemt, det er utsikten fra møterommet rett utenfor mitt kontor. Det betyr at jeg hver dag blir minnet om den viktige jobben som dere gjør. Dette ser jo egentlig ganske pent ut, men som dere vet så er det en teltduk som da skjuler konsekvensene av den grusomme handlingen 22. juli 2011. I Norge så har vi erfart hvor alvorlig det er når nødvendige sikkerhetstiltak ikke blir iverksatt i tide, og hvor alvorlig det kan være når uenigheter bidrar til at man ikke får nødvendige sperringer på plass, slik vi opplevde med bakgrunn i uenigheten om Grubbegata. Sikkerhetstiltak rundt eksisterende bygninger, de har ofte vært dyre, upraktiske og ganske uestetiske. Og det har også vært til hinder for andre funksjoner i byen. I Oslo så er blant annet busstraséer blitt flyttet for å skaffe god nok sikkerhet. Økte sikkerhetskrav, det har også ført til uenighetssaker. Vi har nå vært igjennom en periode hvor deler av regjeringsapparatet har måttet flyttet ut i midlertidige kontorer i Kvadraturen. Det har gitt behov for mer sikkerhet i disse områdene. I det arbeidet så oppstod det uenighet mellom staten og Oslo kommune. For staten har ansvaret for noe, Oslo kommune har ansvaret for noe annet. Det var en uenighet som ikke var mellom meg og byrådslederen i Oslo, men en uenighet som oppstod på et sted i systemet. Men denne gangen så lot vi uenigheten ikke skure og gå. Jeg og byrådslederen, vi satt oss sammen og tok tak i saken og plasserte ansvaret hos departementsråden i Kommunal- og moderniseringsdepartementet og toppledelsen i Oslo kommune. Nå er saken løst. Hvorfor nevner jeg den saken? Jo, ganske enkelt fordi at sikkerhet er for viktig til at man kan la uenighet føre til at det skurer og går i systemet. Ledelsen har et betydelig ansvar, ikke bare et betydelig, men har ansvaret for at saker følges opp og at det gjennomføres. Satsing på sikkerhet er et lederansvar, enten det er i stat, kommune eller i private foretak. I Kommunal- og moderniseringsdepartementet så står vi nå midt oppe i planlegging av det største byggeprosjektet til staten, og det største vi kommer til å gjennomføre på mange tiår, nemlig bygging av nytt regjeringskvartal. Fortsatt så er det langt igjen til tegningene er helt klare, men noe er klart, og det er at regjeringskvartalet kommer til å ligge som en hestesko rundt Høyblokka. Det kommer til å bli en liten bydel i sentrum av byen vår.
For oss er det viktig at vi skaper gode og sikre arbeidsforhold for de som skal jobbe i departementene, men kvartalet skal være åpent. Det legger vi betydelig vekt på i den perioden vi nå er inne i, hvor det skal planlegges, og hvor det skal rives, og etter hvert hvor det skal bygges nytt, så har vi vært tydelige på at regjeringskvartalet skal være så åpent som mulig, og så pent som mulig i hele rive- og byggeperioden. Det ser vi også til daglig at byens befolkning har tatt regjeringskvartalet tilbake igjen og oppholder seg der og bruker det. Det er en viktig markering av at vi skal skape en bro mellom den perioden vi nå er inne i og den åpenhet som skal prege regjeringskvartalet når det igjen er gjenoppbygget. Det skal være lett å passere gjennom området, og det skal invitere folk til å oppholde seg der også etter arbeidstid. Vi ønsker at regjeringskvartalet skal være trivelig, og det skal være lett å besøke departementene. Det kan være krevende å finne den rette balansen mellom sikkerhet og åpenhet. Men det er fagfolkenes oppgave, å finne den rette avveiningen mellom sikkerhet og åpenhet. Og så må vi forstå at når man skal finne den avveiningen, så innebærer det også at man må akseptere en restrisiko. Fordi at vi kan ikke, og vi ønsker ikke, en absolutt sikkerhet, men man må finne den rette balansen, og da er det viktig at man også er åpen om den restrisikoen som vil være når denne avveiningen skal foretas. Jeg mener at Statsbygg og deres partnere har funnet viktige grep i den reguleringsplanen som nå er ute til høring. Det innebærer blant annet at området vil være stengt for allmenn biltrafikk, men at man tillater autorisert kjøring. Det innebærer at gående og syklende skal kunne ferdes fritt, og vi senker og dekker over Ring 1, og deler av området vil da være en offentlig park, blant annet over tunnellokket. Å bygge et nytt regjeringskvartal, det er heldigvis noe et land ikke gjør så veldig ofte. Og derfor så er det også viktig at man lærer av andre. I London så har de kommet langt. I mange amerikanske byer har de også kommet langt i å finne gode løsninger for sikkerhet rundt bygg. Og dette er et eksempel fra det skotske parlamentet, hvor man blant annet bruker terrengengrep og vannspeil med solide kanter integrert i, som sikring, og dermed så oppnår man både åpenhet og sikkerhet samtidig. Dere er fagfolk, og la oss sikkert merke til inngangspartiet til Norges Bank, hvor det er store fastmonterte blomsterkasser og praktiske benker som også utgjør kraftige sperrer. Dette er noe mer estetisk enn de bildene jeg viste i sted, som fortsatt preger områdene rundt regjeringskvartalet. Vi er i ferd med å få god kompetanse i Norge også på dette området. Og nå skal vi bruke de beste miljøene, og vi bruker de beste miljøene til å finne de riktige løsningene rundt regjeringskvartalet. Sikkerhetsansvaret, det har tidligere vært i for stor grad vært spredt på for mange fag. Det har vært opp til eiere, byggherrer, ingeniører og rådgivere å komme med innspill i ulike faser av et prosjekt. Når vi nå får en ny standard for sikkerhet i bygg, anlegg og eiendom, så vil det være til stor hjelp. I departementet så har vi allerede tatt i bruk mange av de prinsippene som ligger i den nye standarden. Det gir oss en stor fordel,
Vi kan tenke sikkerhet fra dag 1. Det gir bedre løsninger, og vi unngår kostbare og upraktiske ombygninger i ettertid. Standardiseringen vil også gjøre det lettere for leverandører å forholde seg til de kravene som stilles. Jeg vil derfor benytte denne anledningen til å takke fagmiljøene, både fra privat og offentlig side, som har samarbeidet om standarden. Det er viktig for oss, og det er viktig for mange andre, at vi nå får denne på plass. Og jeg er helt sikker på at denne standarden, den kommer også til å bidra til at vi og dere kan spre erfaring og kunnskap til andre. Så med dette så vil jeg igjen takke for utarbeidelsen av standarden, som vil bli et nyttig verktøy i det videre arbeidet, og ønsker dere lykke til med det videre frokostseminaret. Takk for oppmerksomheten.